Da har vi Thomas Werner her. For 2 år siden kjørte kjerringa. Vi sier kjerringa, vi er oppi her. Ja, vi gjør det, vet du. Ja. Viktig det. Hun kom på 3. plass, Ja. og du vil vel høyere enn det? Ja, det været her er ypperlig da. Det er ypperlig vær, så vi håper egentlig litt snø og litt vind. I år har vi litt mer spann som er litt mer jobbespann enn rastspann. Så det er sånn slutt på de gode gamle tidene hvor du kunne fly over fjellet. Nå er det mer cruise over fjellet, da, men det er bra. Har du gått oppkjøringa mot løp og slik? Trening i høst og slik? Gått bra? Ja, jeg har vært veldig motivert, fått den gnisten godt selv og trent egentlig veldig, veldig godt. Og litt kennelåste som alle andre får også da. Så i desember ble det selvfølgelig litt amputert, men ikke noe sånn ille. Men det ser bra ut. Jeg observerte på boka på nettet at du uttaler Speinasbjørn Balund som gamlingsspeinet. Tror hun kommer til å gjøre det bra? Jeg tror Bjørn har samme forutsetning som meg, at vi trenger litt snø og litt ikke helt perfekte forhold. Blir det knallhardt spor, så tror jeg ikke hverken jeg eller Bjørn har noen sjans. Nei. Og så har jeg hørt noen rykter om at du har litt planer om Iditarod, stemmer det? Ja, vi bygger opp en ny spann nå. Så kan jeg har jo bare 10 voksne igjen av alle de hundene vi hadde før da. Så det er jo, resten er ungunder og gamle, og noen gamle da. Og valper selvfølgelig. Men vi har jo 48 hunder på kennelen nå da. Så det blir et veldig bra spann til neste år, og året etter der blir det knallspann. Ja. Bra, da sier vi god tur. Jo, takk. Da har vi Ralf Johansen her. Nå har treninga til i høst, har det gått bra? Ja, det har gått kjempefint. Vi har trent i hele sommer, så bikkjene har egentlig ikke hatt stopp i det hele tatt. Nei, det høres bra ut. Dere kjører begge to i år. Tre spann, ja. Vi har Thomas her, som er handler. Ok. Så han kjører. Så det blir 3 sammensatte spann. Ja. Med få voksne og masse unge. Jeg var litt spent på med det og Inge Marie. Hvordan løser dere det med fordelinga av hunder? Er det du som har fått de beste og hun har fått brask, eller er det omvendt, eller er det jevnt fordelt? Eller? Nei, jeg tror vi delte de voksne hundene, og vi begge to er fornøyd. Ja, så begge to har knallspein? Nei, altså vi har jo bare 4 voksne hunder hver, da. Resten er unghunder. Ja, riktig. Og har du fått opp grunnmuren? På hytta? Nei, men jeg har revet den hytten så han skal stå på. Ja, det er bra. Den gamle hytten er revet. Ja, ok. Ja, men da er du snart i boks, da. Ja. Og Dudnadgjeng, blant annet både Robert og Bjørnar har sagt at de skal komme og være med og beise han i august. Ja, det er bra. Da lykke til. Jo, takk for det. Da har vi Stine Berg Nordvik her. Du kom på 1. plass i halvmaraton 2009. Og 22. plass 2010. Og du ligger på lista i år. Nei, det blir midt imellom, håper jeg. Ja. Topp 15, kanskje. Ja. Det må i hvert fall forbedre fra i fjor. Ja. Jeg vet dere har en liten fordel, for dere har hatt mye snog i år, og dere har brøta mye, og det skulle passe bra på dette føret som er nå. Ja, nå har vi kjørt ganske lett i det siste, og hatt fine oppkjørte løyper, men vi har godt grunnlag i brøytinga. Ja. Og så har du skadet foten din. Hvordan går det med den? Nei, den har flyttet seg over til andre foten nå, så vi får se. Men jeg tror jeg kommer ikke til å hemme det. Nei, det skal jeg ikke gjøre. Nei. Det er bare å legge vekk de tankene og kjøre på. Så er det siste spørsmål. Når kjører en Lasse? Gausdal Maraton. Du må spørre den selv. Kan jeg spørre han selv? Ja. Vi går bort på og spør han. Lasse, siste spørsmålet er at det. Når er det du skal kjøre Gausdal Maraton? Det var vanskelig. Nei, jeg må jo... Du kan ikke bare stå på sidelinja, Roald? Først må jeg kjøre forbi opp på trening, og så er det vel min tur. Ok, det var en god plan. Takk for lykke til. Jo, takk.